Når jeg spurte deg om du kunne velge en artist, en kollega, ja. så valgte du Erik Bye. Ja. Hvorfor det? Jeg vokste opp med, for meg så var Erik Bye en slags helt. Ja. Han er altså absolutt nå i 100 000%. Hvis det går noe å ha så mange prosent. Ja, nå man optimist, er man optimist. Ja, det er klart. Ja, men han, jeg hørte jo Erik Bye først på radio hvor han sang. Ja. Og noe med stemmen som gikk inn i hjertet. Mm. Det noe du merker i kroppen, det noe som har skjedd. Det en slags forelskelse, kanskje. Mm. Og så fikk jeg se en videre på fjernsyn. Og så var han også med på å sette i gang ting. Altså blant annet dette her med et sånt, en båt, da. Skumvær. Ja, og der har vi et andelsbrev, for Teigen, han er medeier i en skute. Noen av publikum som husker disse andelsbrevene som han forsøkte å selge i forbindelse med skumvær. Ja. Dette var vel på slutten av 50, begynnelsen av 60-tallet, stemmer ikke det? Noe sånn cirka? Ja, jeg var vel, ja, 10 ja. År tenker jeg var, ja. 59-60. Ok. Og andelsbrevet her, 5 kroner. Redere enn Teigen. Ja. Den sier jeg ikke mer. Vi skal høre Jan synge Skumværvalsen. Yeah. Skuta et skumvær fra Porsgrunn by, har fått seila boys i boy. Det synger i vanter og stak på ny, har fått seila boys i boy. For 10 000 ramsalte mil har hun pløyd, og ryggen på mangen en gast har hun bøyd. Og høyt har vi levet, og mangt har vi døyd. Han toppser med boys i vår. Hør skipsflokken fram. Det var en gang, så kaster vi loss til den gamle sang. Verden liten når vinden god. Han toppser med boys i vår. Stand by gamle gutter når klokken slår. Han tok seg med boys i hår. Stand by gamle gutter med havsalt i hår. Han tok seg med boys i hår. Om skipper og skuter har funnet sin grav, og mange en rabagast er mønstret av, skal skumvær få seile på minnenes hav. Han tok seg med boys i hår. Hør skipsflakken klang. Det var